skal ha rot det her. Ja, jeg orker ikke å komme hjem ifra en fantastisk aften på slottet. Det er et sånt rotehus. Ja, så. Ja, men... Man har sett noe fra Charlie. Nei. Det skal jeg ha igjen. Perlekjæren mitt. På deg. Fy! Og faktisk så det mitt bedre. Og Berit, hva det bedre at vi må ta den bakke? Unnskyld, jeg må nesten ha den stående, så. Takk. Men dere hadde jo kastet den, da. Typisk deg og rote søfla. Disse tingene her har vi, må de ta vare på. Hvem skal bruke dem? Sett i gang og rydde. Vi skal på ball!